Hei, og velkommen til Automedium. Denne uka så har vi første feedbacken. På programmet. Så du ser noe her, eller? Det kom noe... Ja. Dag igjen. Ble du litt sliten av det? Hofta. Ja. Du vet, når man forlovet, så blir det ikke så mye trim, sånn. Nei, men bare ta sjansen man har. Ja. Ja, vi har da fått en hvitbil. En Oxxo. En... En Legacy. Legacy LX. Så Legacy, det må jo være merket seg, det står øverst, ikke sant? Og så LX. Lat Extreme kan vi kalle det derfor. Lat Extreme. Engelsk bør det XL. Men det står jo, her står det jo Subaru. Ja. Jeg tror jeg bare tar vannkortet med det første, så vi finner ut på det her før i tiden. Der har vi. Det er en... Det er en Subaru. Med... 5260. Subaru. Legg den baki. Legg den baki LX. Ja. Ja. Det er det det blir. Her er da en 95-modell. Det skulle man jo nesten ikke tro. Med G-box. Innebygd G-box. Det er ikke verst. Det er ikke alle som har det. Oi, nå. Nei, liten mask etterpå, det er ikke noe å si. Tillatt totalvekt 2202 kilo. Altså ikke 2201 kilo, 2202 kilo. Hvor mange blir det til deg da? To. Ja. Ja. Det blir bare to. Da er det en... Det er jo ikke en 2 liter, det er en 1904 kubikk. Med? 85 kilowatt. Så da blir 170. 116. 70. Ja, vet du hva? Vi hører på mekanikeren. Han sier 170 hester. På 1994 kubikken. Ja. Tenk på at det er Lat Extreme. Lat Extreme. Det... Nå har vi tatt... Tenk, skal vi ta utvendig eller innvendig? Ta innvendig først. Ja, det kan du ikke greit gjøre. Kan en gubbemann bare... Gå der! Skal du inn her, du? Ja, eller du? Kan jeg gå inn der? Skal du gå inn der? Vi har alle tre i en bil. Han har handlet på Statoil. Kjøpte bilen for... Han har fylt bensin for 638 kroner. Her er klokka. Det her for noe? Åh, det er om! USB, AUX. Han har jo alt. Ja, han har til og med pynt. Setepynt. Jeg trodde det gikk ut på 80-tallet, men... Neida. Og her er da en spiller som... Funker bra. Kanskje tenninga, men den har stukket med alt her. Det er jo ikke nøkla! Faen, ikke gir den oss nøkla! Hæ? Ja, nei, sier det. Ja, vi får ikke prøve noe som... Nei, det her går ikke med på, altså. Nei, altså... Nødblinker. Ja, nødblinker er det. Jeg vet ikke hva, det her blir fyrt av. Rett og slett forbannet. Det her orsker jeg ikke. Hva så? Kom inn og se. Her er jo nødt til å være bonde, fra bondeland. Altså, noen har støvler. Ikke nøkler. Ikke basspapir. Og ikke kvittering på bensin. Nei.
Nej, det är sån det. Som man ser här så drack han örs. Cola. Och tygg finns diskar. Oj, ta så här det. Det här är faktiskt något jag vet lite om. Subaru, de har det där som heter Love Gear serie. Det ser ut som en backup handbrake. Det här är till ena sidan och det är till andra sidan. Kanske är framme och bak. Men det är rätt och sätt sånt att hvis vi kör i en bratt backe, inte sant? Och så har du plötsligt tillhängare på. Eller det måste du sätta på för du kör upp backen då. Det är lite dumt att stoppa mitt i backen då. Nog om det. Ja, när du får lite sån här lave turtal och inte orska gira. För du måste ju som regel ner två gir då. Bara röst den upp. Så gör han det själv. Han liker ju då att parfymera sig lite den här. Och skriva autografer. Alltså det är ju en... Det här är ju en sån bil som kändisen vill ha. Ja. Nej, men... Se här. Hallå där. Okej, det var väl lite dumt då. Knappen till bensinlåket på den sidan. Och bensinlåket på den här sidan. Men, oj! Nu kan du bli lite förvirrad. Börja snart. Ja, som vi ser här så har det varit grön eller svart. Grön är diesel, svart är bensin. Grå, gas. Gasdreven bil. 95. Ha! Tänk på det! Steaky! Han har allt. Han har allt. Ska vi gå bak här och kika lite? Ja. Check då. Och här under. Har vi då en dynabel. Sön. Säkert en förstärker då. Ja. Det var dina bär. Ja, men jag vill inte säga om den så. Gult är bara kult. Man kör ju inte Subaru för ingenting, vet du. Det blir mer Subaru, inte sant? Det var... Och han har gjort sig klar för det mesta. Alltså, han skjønner jo at jeg har blitt kjendis så fort på grunn av at dere ser det. Altså, det er greit at man synger «Here's my number, so call me maybe». Men, gjennom faen å ringe. Ja. Sjekk her! Reflexvest med Subaru. Det är kärst. Tänk. Har du visst om Subaru? Ja. Och olja. Ol. Nej. Super Turbo Plus. Jag ser turbo i bil. Kan inte se det. Nu. Bra. Nej. Där ja. Och så täck allt. Hej, hörni. Där är det. Om man är motorolig så turbo. Där har vi ja. Se turbon. Intercooler. Som är gulleren. Bra. Här har vi interkulerslange. Direkt det här. Men det här är då en motor som heter Boxer. Så tre olika typer av motorer. Så Boxermotor. Så är det två andra. Det här är Boxermotor. Det vill jag säga att en Boxer.
Du ser de her. De der fire der. Vanligvis vil de stå etter hverandre. Men på de her står de mot hverandre. Oh yeah! Badass! Så det vil jeg si, de er slå. Så de fortsetter det. Så hvis du sliter med glist på en bil, så bare setter boksmotor. Glisten hele tiden. Nei, men man vet jo ikke om man plages med gnisten. Det er vel mer potent enn det står på at du kjører hos denne bilen. Ja, det er det. Har du snakk? har du sett? Her er jo hjemlaget. Sikring her. Ja. Og her. Han er glad i bilen sin. Fra Boss. Badass. Vi prøver å åpne den her. Ja, det er det. Se her. Kromma. Og se her. Tøyt og fine ekstra lys. Det er sikkert en Batman som har bilen her. Ja. Så tenker han har 40.000 penner. Ikke nøklande bil. Altså, det er jo ingen som kan stjæle Batmobilen. Det blir bare teit. Jeg tror det er som Spider-Man kjører rundt Batman med en bil. Da var det Spider-Bat, ikke sant? Det er bare ulogisk. Det er jævlig fint. Ja, nei, når du sier det sånn, så tror jeg kanskje det var en parfymeflaske var det. Batman er jo en... Med knokken på. Ja. Han er jo en liten sånn dulledaller. Han er jo det. Stemmer bra. Ho, tåkelys! Det der heter linselys. Det her kalles linse. Film på han, da. Nei, ikke film, jeg. Ikke film her, film på han. Se her, hvor han har gjort av ledningen, og hva de har gjort her. Den strekk. Hvordan har han lagt den her? Han har lagt den inn her, vet du. Inn gjennom veggen! Inn gjennom veggen! Gjennom veggen. All right. Her kan vi jo se gulvet. Støyke! Har du noen gang gått inn gjennom en vegg, og så sett gulvet? Sånn er det å gå igjen og holde der. Se her. Her fyller du olja. Forstår du det? Leo. Nei, oil står det. Det var jo gunstig å... Hvor er peilepinn på denne bilen? Der opp! Nei, boksemotoren, du tror ikke den pleier å bli peilet. Når vi kommer så nært motoren og skal begynne å peile, så blir vi bare bokset til, ikke sant? Det er ikke noe hyggelig å bli bokset til. Nei. Derfor lar vi verste folk gjøre det her. Peile olje og... Hvorfor er det så latex stream? De har turbo-olja i seg. Men sier det her en turbo, kan det ikke være lat? Kanskje det er lav, ekstrem. Han er låg og ekstrem. Lav-serie, ekstrem, kanskje. Se, han har lav-serie. Oh yeah. Det har vi. Nei, vi går igjennom her. Ja, da... Det er jo ikke noe mer unormalt på denne bilen. Har vi tatt da? Enn den andre bilen her. Han har blinklys. Og radiatoren er fremst. Ja. Der. Fant du ut hvordan drivstoff han gikk på? Ja. Han er grå, det er gass. Jo, men det stemmer bra. Det er bra, jeg. Hun er så flink, men kan ikke. Fy faen, altså. Har du sett at... Kom til her siden. Sett. Han glepper ut før. Nei, det er bare det kjørelyset som går inn. Eller blinklyset som går ut. Nei, men vet du hva? Nei, vi har en ting til vi skal se på. Jeg så noe her baki, på garasjerommet. Når vi var der. Har du sett rimsa? Ja, jeg tok den. Okso, tenkte jeg. Så plastikk. Okso! Jeg tenkte på det her. Hva faen er det her for noe? Det er hobby-spray.
Ja, dyr bil. Så når du kjører Batmobilen, så bruker du ikke biltema-spray. Så du kjøper dere litt mer fornuftig, sånn hjula. Klas Olsson. Klas Olsson sier litt bedre. Ja. Se her. Jeg ser det som prater. Hele veien. Hva her? Her er metallet kommet ut. Hva smaker det på? Kanskje det sånn metallik? Ja, det var metallik smak. Oi, oi. Ah. Oi. Det er klistermerke her. Fire. Fire? VD. Hæ? Firehjulstrekk. Altså. Firehjulstrekk? Du, han Batman, ja. Har du sett hvordan veien han kjører på? Grus, asfalt, sørpa, gress, jorde, og gjennom bygninger. Da trenger du firetrekker. Gjør det. Altså, hvis du ser en vegg står sånn, så kommer bilen. Der stopper han, ikke sant? Og så står han bare og spør med bakhjulene. Eller med framhjulene. Da har han firetrekk. Gjennom. Det er et samme tips. Det, samme... kan jeg få prate? Ja. Samme er det når du kjører over myre og det. At når du har firetrekk, så slapp du spølinga overalt. Med fremmerstrekk, ikke sant? Da er det gjerne sånn at du kan komme med fronten nedi, og så synker du ned. Jeg hadde jo en bil en gang, men det gikk det bra med. Han som finner deg, han får deg. Jeg har letet. Til og med ekkolodd og båt på jordet. Og myra. Jævla vått. Nei, men jeg tror jeg dreier tida nok ut nå. Hva faen du gjør? Den er der. Han Batman kjent og drept deg. Fy faen, altså. Nå gruer jeg meg. Du har ikke fått på bilen, altså. Nei, nå gruer jeg meg virkelig til å møte henne, altså. Det er noe du aldri gjør. Nå sett hvor du er. Så er det knuse potta på bilen til dem. Nå hørte du å si Bjørn. Batman. Eller han Spider-Bat. Gjør det. Ikke gjør. Og det var nok for i dag. Kanskje ses vi igjen. Hva for meg? Kanskje. For å overleve. Så takk ifra oss. Og Batman, hvis du ser det her, det var et uhell. Det var han. Jeg lover deg at kona di var like mye med på det som jeg var. Men han ødela potta di, så bank han. Over ut! Ha det bra!